landsmøtet gode ordstyrere. Jeg skal bruke mye tid i denne debatten til å snakke om fisk. Fordi fiskeripolitikk er distriktspolitikk, og det er viktig for verdiskapning og næringsutvikling langs hele kysten vår. Gode landsmøter, de siste dagene har det vært debatt om partiet sin fiskeripolitikk. Og det er bra, fordi fiskeripolitikk er komplisert og teknisk. Men vi må også ta inn over oss at partiet er blitt ganske mye større enn det vi var for 4 år siden. Og det forplikter. Og det er ingen tvil om at fiskerinæringen har vært og er viktig for hele landet vårt. Det som er Senterpartiet sin store fordel i denne saken er at vi har en god fiskeripolitikk både for kystflåten og for havfiskeflåten. Vi har tillitsvalgte og folk i partiet vårt som er opptatt av både de små og de store fiskebåtene. Det er en styrke, for begge flåten er viktige arbeidsplasser i hele landet vårt. Vi må ta tilbake en politikk som bidrar til at det er norske fiskere som skal eie båtene, og ikke store utenlandske rederier. Gode landsmøte, det ingen er tjent med i denne debatten, er at det blir en kamp mellom de to flåtene. En annen stor kamp i fiskeripolitikken er de enorme avgiftene næringen er påført av denne regjeringen. I den kampen står Senterpartiet helt alene. For det er ingen tvil om at alle avgiftene denne næringen er påført, skaper enorme utfordringer. Det er en målrettet politikk som flytter verdiene bort fra distriktet og bort fra kysten. Nå er det på tide å stoppe avgiftsgaloppen fra denne regjeringen. Og da er det ingen tvil om at stortingsvalget i år blir viktig. Det er et retningsvalg om hvordan Norge vi vil ha. Og da er jeg glad for å være en del av dette laget, som evner å være et tydelig parti, som evner å ta de tøffe debattene, og som evner å se hele landet. Så til slutt så vil jeg bare si at talen din i dag, Trygve, den viser at du er en ekte statsminister verdig.